Skal man kjøpe aksjer nå, eller skal man selge? Eller kanskje man skal sitte helt rolig i båten? Det er spørsmålet. Med meg så har jeg Kjartan. Ja. Hei Kjartan. Hallo, hallo. Forhåpentligvis kanskje du kan svare på det spørsmålet i løpet av denne sendingen. Men først, ja. Hva er som har preget markedene, finansmarkedene i ja. September? Ja. Nei, september, vi har jo et par dager igjen, men det ser ut til å bli en bra måned. Oslo børs opp 2,5%, europeiske børser opp om lag det samme, amerikanske også. Rente litt grann opp, det har jo falt mye, men det har faktisk gått litt opp i september. Mm. Så ting har på en måte normalisert seg. Vi hadde jo litt brå nedgang i månedsskiftet juli-august, så var det litt hakkete i august. Men i september har kommet tilbake, støttet blant annet var et par rentekutt, blant annet fra amerikanske, europeiske sentralbanken. Makrodata har vært, det er jo litt blandet, det er det alltid, men det har jo faktisk vært en del positive data, særlig fra USA. Og så har kineserne og amerikanerne ikke vært så sinte på hverandre. Nei, for det hjelper. Ja, det hjelper, absolutt. Ja, så litt mer medvind der absolutt. I forhold til det. Ja. Absolutt. Sist markedssyn så skrev du, hold hodet kaldt, fortsett din sparestrategi. Ja. Sa du ut til våre kunder, ja. Så fungerte den strategien, Kjartan. Ja, det synes jeg i september så fungerte det. Vi sa jo at du skal liksom holde frem med strategien, ikke gjøre noe spesielt. Vi er jo nøytrale i markedssynet, men vi er litt positive. Teksten vår på den kommentaren for oktober, forsiktig optimist, det er det samme. Og vi tror også at det er en rett strategi når vi nå går inn i oktober måned. Ja, og her er dere, følger du med hele tiden, for det er klart her kan det endres. Men... Hvis vi ser litt på de tingene som kommer, liksom harde fakta, jeg har lyst til å prate litt om dette med tillit til markedet. Ja. Hvis vi ser for eksempel på dette her med PMI, først til seerne, de som ikke vet, hva er det PMI står for? PMI-tall som vi hører veldig ofte. PMI, det er sånn tillitsindikatorer blant innkjøpssjefer, vi kan kalle det for bedriftsledere. Så okay. Det er liksom, det er sånn spørsmål som de får. Okay. Hvordan ser situasjonen ut? Hvordan ser ordresituasjonen? Er han på veien opp eller ned? Skal du ansette flere? Er det flaskehalser eller er det ledig kapasitet? Okay. Så det er bare en sånn stemningsundersøkelse. Ok, og det var vanskelig å unngå det, å se at det fikk overskriftene på mange aviser. Tyskland kommer dårlig ut i forhold til det, og eurozonen kom dårlig ut, men Amerika kommer ganske bra ut igjen. Ja, altså det er litt todelt. Først og fremst når vi ser etter næring, så er det sånn at alt som har med industri, der er PMI-ene relativt svake. Og alt som har med service å gjøre, altså tjenesteyting, der er PMI-ene bedre. Og det er kanskje ikke så rart heller, for at det er jo mer innlands. Mm. Altså det er internt i USA, internt i Europa og så videre. Der er stemningen bedre. Men industrien som kanskje leverer varer på tvers av landegrensene, det er mer rammet av uro knyttet til brexit og handelskrig. Så der er stemningen dårligere. Mm. Så det spriker litt. Og spørsmålet er jo, hva skal vi tro på? Hva skal vi se mest på? Ofte, tradisjonelt, har vi sett mest på industri-PMI-ene, men vi skal også på at service blir en større og større del av økonomiene. Det er mange flere ansatte som jobber der. Så det er enkelt å hevde at industrien på en måte tar liksom svingningene bedre. Altså det er mer sånn konjunkturutsatt, så derfor skal du se på deg. Men vi ser selvfølgelig på begge, så markedet er litt sånn uenig med hverandre. Mm. Og vi må bare vente før vi får se mer svar, men vi tror jo at blant annet tiltakene fra sentralbankene, pluss det at tiden går, og kanskje at vi får ikke bare negative nyheter fra amerikanerne og kineserne, kanskje det kommer noe positivt også, kan gjøre at disse PMI-ene og for industrien begynner å vende opp. For det er låge nå. Vi må helt tilbake til finanskrisen for å finne tilsvarende nivå. Ok. La oss se litt på sektorer. Hvilke sektorer er det noen som har skilt seg ut den siste tiden, og hva dere ser ekstra på som er interessant fremover? Ja, på sektorer så er det litt sånn, det er sånn at de, hva sektorer som går best, hvis du liksom tenker på aksjemarkedet, så er det sånn 11 sånne hovedsektorer. Og vi kan splitte det opp i defensive, som er mindre konjunkturutsatt. Det er noe som heter consumer staples, eller på norsk nødvendighetsvare. For eksempel Coca-Cola. Colgate, tankere med andre ord. Ola er jo nødvendig ikke sant? Skave. Ja. Ja, ja. Ikke sant? Det er ting som ikke hopper og spredt så mye. Helse et annet eksempel. Ja. Elektrisk kraft et annet. Der, de, du kan si at investorene ser ofte på kontantstrømmen der, eller inntjeningen der, mer eller mindre som gitt, den svinger lite. Og da blir det litt som en obligasjon. Det er litt rart. Men når rentene går ned,
så går en obligasjon opp. Ja. Og når rentene går ned, så har også disse sektorene en tendens til å gå bra. Okay. Det så vi for eksempel i månedsskiftet juli-august. Brått rente for alle de sektorene gikk så bare juling. Særlig det som heter forsyning. Så dette er blandevann i drinken, Kjartan? Ja, dette er litt sånn blandevann. Men det som er interessant, det er jo liksom at det er også et skille der, ikke sant? Akkurat vi snakket om PMI-ene, så er det skille. Så er det, også, det er også stor verdivurderingsforskjell, ikke sant? Disse defensive sektorene, de er dyre på sånne tradisjonelle måltall, når det er PE i forhold til inntjening. Okay. Mens for eksempel disse her er offensive, energi, finans, det er relativt billige. Ok, så det liker du nå? Det liker meg nå, men det er akkurat vanskelig, liksom, når er denne triggeren, når skjer det, liksom? Det er utrolig vanskelig. Men gitt at vi får, altså vi, gitt at disse PMI-ene kanskje vender oppover, det er at låge renter får større gjennomslag i økonomiene, at vi får litt, kanskje litt mindre sånn geopolitisk uro, det bør gagne disse her mer offensive sektorene. Ok. Da er det spørsmålet jeg startet med, det er det vi avslutter med. Ja. Hva gjør en forvalter nå? Kjøper man aksjer, selger man aksjer, eller sitter man rolig i båten? Vi sitter rolig i båten. Vi har ikke gass på, så vi er ikke noe som spesielt fremoverlent, forsiktig optimist. Ja. Det finner du ikke det til å være overvekt i aksjemarkedet, men vi har litt mer av disse sektorene som vi snakker om, de som er litt mer fart og sprut i. Ja. Og vi er heller ikke brems på. Så vi er nøytrale. Kundene bør også holde seg til strategien sin. Strategien. Ikke noe spesielt i markedet nå. Nei. Det er litt sånn svingninger liksom fra en dag til andre, men det er helt normalt. Det funket sist måned. Ja, vi setter på at det funket fremover i eller resten av høsten. Veldig bra. Takk skal du ha, Kjartan. Yes. Og takk for at du så på denne sendingen fra DNB. Så ønsker vi deg fortsatt en fin høstdag.